det jeg har blitt opplært til, eller det samfunnet mener om den tingen der, det mener jo ikke jeg. Når du erkjenner det, så er det akkurat som det å sitte og være veldig forknytt, tviholde på en sannhet som er løgn da. Det er akkurat som det bare slipper. Jeg er en hissigpropp. Jeg projiserer. Jeg går i offermentalitet. Det her er noen av de her grumsete sannhetene og erkjennelsene jeg har gjort. Human Design som da setter ord på det, hvor det faktisk står i mitt kart at offermentalitet, det er en stor greie. Hvis du får beskjed om det av meg at Jannicke, nå får du ikke lov til å spise sjokolade, så vil jo du bare crave sjokolade. Og akkurat på samme måte var det for meg. Jeg vil ikke være i offermentalitet. Jeg skal ikke være det, jeg skal ikke være det. Det passer ikke inn til å erkjenne det og bare haha. Så gjør det jo at jeg kjenner igjen den offermentaliteten veldig fort. I stoisismen så snakkes det om fellesminne, hvor familien din har et fellesminne. For sånn har vi gjort det i familien vår i generasjoner, så sånn er vi. Siden du er fra Fredrikstad, så må du gå med gummipæler. Tonje Hopp, velkommen skal du være tilbake. Tusen takk! Veldig stas å være her igjen. Jeg har jo intervjuet deg tidligere, Tonje. Du er human design ekspert, vil jeg kalle deg. Du er også NLP-coach, og vi har jo et lengre kurs med deg, nettkurs på Wisdom from North, og du brenner for å hjelpe folk virkelig forstå verdien og dybden av human design. Og jeg hadde lyst til å snakke med deg igjen, fordi vi skal også samarbeide, men også fordi at du har hatt en mer fordypning i din spirituelle prosess. Du hadde jo en oppvåkning innenfor dette her med human design, og det endret jo totalt livet ditt. Du gikk fra å jobbe innenfor forsikring, oppdage human design, helt slutt i forsikrings A4-jobben, så drive egen bedrift, og alt det innebærer med selvutvikling, og så begynner det å bare gå dypere og dypere, og det har jeg lyst til å høre mer om i dag. Og før jeg gjør det, så har jeg lyst til å dele til alle som ser på, alle følgerne våre, at Wisdom from North har nye ting på gang. Jeg er en kreativ sjel, jeg har stadig lyst til å finne på nye ting, og vi har jo fra før av så har vi jo medlemskapet vårt, som er et spirituelt Netflix, der vi har masse forskjellige lærere som underviser masterklasser, og du er jo en av dem. Så har vi lengre nettkurs, og nå skal vi da starte med liveklasser, som er mer sånn lett å melde seg på, skjer på dagen, alt fra 1 til 3 timers kurs, slik at man også kan være med på kortere sesjoner og virkelig få masse verdi der og da. Og vi skal jo da ha deg som første kvinne ut her, Tonje. Det synes jeg er veldig stas, Jannicke. Jeg hoppet på med en gang når du sendte den forespørselen, og synes det er kjempegøy å gjøre noe sånn litt kort og intensivt og effektivt og i det hele tatt. Det blir gøy. Ja, sant? Og du skal jo da ha en klasse i mars 2025, og antageligvis et mer fordypningsklasse i, ja, det blir vel mai eller noe sånt, det ser vi på senere. Og alle dere som er interessert i dette her, bare gå inn på wisdomfromnorth.no/live. Det er wisdomfromnorth.no/live, så finner du alle klassene vi har gående denne våren, og jeg skal ha mine klasser også. Men over til deg, Tonje. Altså human design, for alle de som er nye til dette her, kan du kort fortelle hva det er, og hvordan det kan gi oss fordeler da? Altså hvorfor det er givende for oss å dykke ned i? Ja. Human design vil jeg si, som kort fortalt, er du kan kalle det et selvutviklingsverktøy, men jeg kan like kanskje enda bedre et selvrefleksjonsverktøy, hvor du får ved hjelp av din fødselsdato, klokkeslettet du ble født og stedet du ble født, kan legge inn opplysningene dine i et system som da kommer frem med et kart over dine unike egenskaper som menneske. Det er basert på astrologi, Kabbalah, chakrasystemet, kinesiske I Ching, som er Kinas eldste bok. Det er også basert på nyere vitenskap som genetikk og kvantefysikk blant annet, og altså det er et helt fantastisk verktøy å bruke for å bli kjent med det du egentlig allerede vet, men som du kanskje har fornektet,
som du kanskje har prøvd å ikke være, egenskaper du kanskje kjenner dypest inne at det er egenskaper du har, eller det er en indre drive, en drivkraft, men så er du opplært til eller vokst opp med at sånn er vi ikke i vår familie, eller sånn er vi ikke i vårt samfunn. Det passer ikke helt inn i samfunnsnormen kanskje, men du kjenner det som et indre kall, og det å få den bekreftelsen når du ser det i kartet at det her er en del av ditt kall, det livet her. Det er det du er skapt for å gjøre. Det kan gi en helt fantastisk bekreftelse på, ja, rett og slett noe du allerede egentlig vet. Det er veldig sjelden jeg har en session med et menneske som sier at det her er helt nytt for meg. De, det tror jeg ikke jeg har opplevd. Det er bare en sånn, endelig noen som kan bekrefte det jeg har kjent innerst inne at det her vet jeg stemmer. Og det gjør jo da at det er mye enklere å erkjenne både gavesider og skyggesider, og jobbe med det, og faktisk komme seg noen vei da, enn å stå litt sånn, kanskje noen ganger å stange litt i veggen, og ikke prøve både det ene og det andre, prøve ulike teknikker eller øvelser, og så kommer man ingen vei. Mens her føler jeg virkelig at man kommer en vei, og det er jo rett inn i det innerst inne i deg da. Mm. Og for meg så handler det jo om å bli kjent med seg selv, det handler om å bli glad i seg selv, selvkjærlighet, finne sine gaver, akseptere sine skygger. Og for mange så er dette en vei inn, føler jeg, inn i en spirituell oppvåkning. At det kan gjerne starte der, at man kanskje ikke er all in med de villeste konseptene, men starter litt med human design, eller om det er enagrammet, eller det er yoga, eller litt meditasjon. Og så begynner jo prosessen å gå dypere og dypere. Og det skjer ofte når vi starter disse reisene, og det synes jeg er så spennende, fordi at jeg har jo et selvkjærlighetskurs nå som heter det ultimate selvkjærlighetskurset, som pågår nå, og jeg synes det er så gøy å se på deltakerne, hvordan de får sånne ahaer, hvor de plutselig blant annet får mye sterkere drømmer om nettene, begynner å få svar om seg selv i drømmer, fordi at jeg snakker litt om det også, og hvordan de bare sier, jeg ante ikke dette her. Altså det er som det åpner seg en ny verden, og det er jo ikke alltid lett for oss som formidlere å forklare hva som er potensialet når man først tar disse stegene. Og vi opplever det jo selv også, du og jeg, ikke sant? At det bare går dypere og dypere og dypere. Så kan ikke du forklare litt din reise i, du oppdager human design, og så plutselig bare blir det større og større og dypere og dypere. Ja, altså det som er veldig vanlig når man starter human design-reisa, er at du vil ha mest mulig svar på kortest mulig tid. Og jeg var ingen unntak. Jeg også vil jo ha mest mulig svar på hvem er jeg, og hvorfor er jeg som jeg er, og alt det her. Og jeg merker jo bare jeg prater om det nå, så går jo stemmen litt fortere. For det er jo litt sånn heseblesende. Jeg vil ha mest mulig svar på hvem jeg er, og hvorfor jeg er som jeg er, på kortest mulig tid. Jeg vil forstå mest mulig. Men når jeg begynte å gå en litt annen retning og integrere, eller ta med meg både mindfulness og stoisisme, som er en gammel gresk filosofi, inn i det arbeidet med human design, da gikk det fra en mental forståelse til en erkjennelse. Og den erkjennelsen, det vil jeg jo si er det samme som å slutte å ljuge. Litt du kan sammenligne det. For seg selv? For meg selv. Ja. Ja, absolutt, ja, overfor meg selv, sant? Fordi jeg har gått og kjent på ting, akkurat som jeg nevnte i stad, at det er, du vet innerst inne, så vet du hva som er riktig for deg, hva som er sant i deg, men så pakkes vi inn i lag på lag på lag på lag av kondisjonering, som vi kaller det i human design, av nei, men sånn vil jeg ikke være, og sånn kan jeg ikke være, og det passer ikke inn og alt det her, og så legger man på oss masse lag, vi blir oppdratt til at det her er vår sannhet i vår familie, vår tro, i vårt samfunn og så videre.
Og med den kombinasjonen så begynte jeg å erkjenne mye mer av at ja, men det der, det jeg har blitt opplært til, eller det samfunnet mener om det, den tingen der, det mener jo ikke jeg. Det er jo ikke meg. Og du kan nesten si det sånn at når du erkjenner det, så er det akkurat som det at å sitte og være veldig forknytt og tviholde på en sannhet som er løgn, da. Det er akkurat som det bare slipper. Så fra å være veldig forknytt og ville kjempe for å være noe annet enn det jeg egentlig var, til å erkjenne, så er det jo mange kilo som letter fra skuldrene. Det gir en dyp, dyp indre ro som jeg aldri før har kjent på. Og det gir en frihetsfølelse som er indrestyrt og ikke ytrestyrt. Det skaper jo igjen vil jeg si, en stor overflod i livet når du er ærlig med deg selv. Og det var det jeg opplevde også. Kan du gi noen eksempler, hvis det ikke er for privat å dele? Ja, det kan jeg, for jeg kan ta et ganske konkret eksempel. Og det kan jo føles ganske grumsete. Blant annet at jeg er en hissigpropp. Det så jeg ikke for meg. Nei, det er mange som ikke gjør, men jeg er det. Jeg er det. Jeg er en hissigpropp. Jeg projiserer over på mine barn. Jeg projiserer over på andre, legger skylda på andre. Jeg går i offermentalitet. Det her er noen av de her grumsete sannhetene og erkjennelsene jeg har gjort, hvor jeg får et helt annet perspektiv på livet. Og samspillet mellom det med human design, som da setter ord på det. Hvor det faktisk står i mitt kart at offermentalitet, det er en stor greie. Og ved første øyekast tenkte jeg, nei, det vil jeg jo ikke være. Jeg vil jo ikke være en som på skyggesiden havner i offermentalitet. Men jeg er det. Jeg gjør det. Jeg kan ikke komme unna det. Og når jeg først erkjente at jeg faktisk går i offermentalitet, innrømte det og var ærlig på det, og bare, ja, jeg gjør det. Da var det ikke lenger noe jeg trengte å flykte fra. Jeg trengte ikke å kjempe for å skyve det unna. Og det blir nesten på samme måte som hvis du får beskjed om det av meg, at Jannicke, nå får du ikke lov til å spise sjokolade. Du skal ikke spise sjokolade. Så vil jo du bare crave sjokolade. Når du går og tenker at jeg skal ikke spise det. Men og akkurat på samme måte var det for meg. Jeg vil ikke være i offermentalitet. Jeg skal ikke være det. Det passer ikke inn. Sånn kan du ikke være. Skjerp deg til å erkjenne det og bare, haha, ja, sånn er det. Og le litt av det, ikke gjør det så gravalvorlig. Så gjør det jo at jeg kjenner igjen den offermentaliteten veldig fort når den kommer snikende, og kan gjøre justeringer, fordi jeg har fått det har blitt så bevisst på det. Hvis jeg ikke hadde hatt med meg mindfulness inn i det, så hadde jeg jo ikke heller klart å være til stede i det. Så når jeg begynte å praktisere mindfulness og slutta å piske meg selv for den offermentaliteten, men litt sånn, se der ja, da var den igjen. Litt sånn mindre gravalvorlig, så er det mye, mye lettere å faktisk kunne gjøre noe med det. Hvis det her ga mening. Ja, absolutt. Og så tror jeg det er flere steg her, fordi at det første steget er jo å anerkjenne faktisk at vi går dit. Og neste steg er jo å akseptere det og ikke dømme det. Jeg tror at det er veldig mange som ikke er på steg 1. Der var jeg lenge, hvor jeg ikke ante at jeg var i offer. Altså, jeg var det helt ubevisst. Inntil et familiemedlem kommenterte det her. Og det var så, du kalte det ordet grumsete, altså det var så ubehagelig. Og jeg strittet imot, og nei, og fordi det er tøft å høre, inntil man også ser at, ja, jeg kan omfavne det også, fordi det faktisk er skamfullt. Og det er en slags beskyttelse, føler jeg, å kunne si at ja, men det er ikke min feil, det er alle andres feil, det er Gud, eller jeg hadde uflaks, og det skjer
alltid med meg, og hvorfor det sånn, og jeg bare orker ikke mer, og så forventer jeg at noen skal bare fikse dette her for meg. Ja. Og så skjer det jo ikke så mye nedi den der lave frekvensen. Um, så for meg så var det utrolig befriende å faktisk ta den med i gjengen, da. Som alle de delpersonlighetene mine. Bare ok, du kan være med, du òg. Men det jeg har syntes har vært aller vanskeligst, som har lyst opp det siste året, og det startet faktisk med at det var en spirituell lærer som jeg har intervjuet på engelsk YouTube-kanal, som jeg fikk en litt sånn private session med. Hun spurte, skal jeg hjelpe deg litt? Englene her, for hun kanaliserer erkeengler, og hun veldig kjent, jeg skal ikke nevne navnet, og jeg bare, ja, kan du si noe om meg, og så videre. Og så kom hun inn på at du har et stort kontrollbehov, og jeg bare gikk til denial, kontrollbehov, jeg som så åpen og fleksibel, og når hun gjorde meg bevisst på det, så begynner jeg å legge merke til det. Og det har vært et så stort, ikke sjokk, men aha da, hvor stort kontrollbehov jeg faktisk har. Og når jeg først ble bevisst på det, så var det som det nesten ble større, fordi når jeg da opplever å være i den energien, for eksempel det noen som skal svare på mail, ting går for tregt, og jeg forsøker å være tålmodig, og så kjenner jeg at hele kroppen vibrerer fordi at jeg har ikke kontroll. Og det ekstremt ubehagelig. Ja. Ja. Ja, så det ikke bare lett heller å stå i det og være klar over det. Så hva på en måte da neste steget? Hvordan håndterer du da, når du står midt i denne følelsen? Det da denne stoismen, det da du bruker det, altså som vi snakket om før intervjuet, denne stoiske roen, og så klarer du å ha stoisk ro i en skygge? Både ja og nei. Fordi det ikke sånn at jeg jo ikke ferdig utviklet jeg heller. Så det jo ikke sånn at jeg alltid klarer å ha stoisk ro i alt som skjer, men i mye større grad enn før. Og apropos det du sa med kontrollbehov, det jo en veldig stor del av stoisismen. Der snakker man om noe som heter kontrollskille. Og kontrollskille handler om hva du faktisk har kontroll over, og hva du ikke har kontroll over. Hvis du for eksempel ønsker deg en ny jobb, så har du kontroll over hvordan du formulerer CV-en din. Du har kontroll over hva du selv sier i et jobbintervju, men du har ikke kontroll over hvilke spørsmål du får. Du har heller ikke kontroll over om du får jobben, men allikevel så bruker vi masse tid og energi på å ville kontrollere om vi får den jobben eller ikke. Eller hvis noen oppfører seg som, og slemme mot deg, som barna ville sagt da. Noen sier noe stygt til deg. Du har ikke kontroll over hva folk sier. Du har ikke kontroll over hva de gjør. Du har kontroll over hvordan du selv reagerer eller agerer på det som blir sagt. Du har kun kontroll over din banehalvdel. Hvordan mottakeren tar imot den ballen på andre siden, det har du ikke kontroll over. Og når jeg begynte å forstå mer av stoisismen og det kontrollskillet, så ser jeg at det jo nesten ingenting jeg har kontroll over. Men jeg bruker så mye energi på å ville ha kontroll over et eller annet, og bekymret meg masse for ting som jeg ikke hadde kontroll over. Og derfor så var det et veldig naturlig steg 2 da, i stoisismen. Erkjenne det som faktisk skjer, og ha tilstedeværelse i de emosjonene som kommer, de følelsene som kommer, i stedet for å fornekte at jeg en hissigpropp. Ja, jeg en hissigpropp. Så hender det blir noe krutt og noe smell, og det kan skje. Og det var veldig mye, ja, så det å møte og bare la de emosjonene og la de ikke ta de inn og suge det til meg som en svamp, men ok, nå kjenner jeg på det her. Det ikke meg. Jeg ikke den emosjonen her, men jeg kjenner på den emosjonen.
Og la den få lov til å roe seg litt, før klarheten da kommer etter at emosjonen har roet seg. Det vil jeg si er mye av den roen da, som jeg har i mye større grad nå enn før. Nå fikk jeg noen sånne skeptikere som kom inn i hodet mitt, som jeg så for meg i publikummet, som sier, jo, men hvis vi bare skal akseptere alt, så er det ok da å handle i disse rollene, altså skal vi ikke tross alt te oss litt? Ja, ja, nei, jo, absolutt. Altså, det handler jo ikke om at nei, jeg er en hissigpropp, så jeg kan si akkurat hva jeg vil. Men hvis du tenker hvis det var det ordet hissigpropp du tenkte på, For eksempel, ja. Og da når det kommer jo an på hvordan man definerer ordet hissigpropp. Fordi at hvis du får et bilde av en hissigpropp som blir krakilsk, da er jeg enig i det. Da er det jo det, og det må man jo oppføre seg overfor andre mennesker. Men hvis den hissigproppen, den kan brukes som en kraft, brukes til å faktisk i kundesamtaler for eksempel da. Hvis noen går i en offermentalitet i kundesamtalene mine, så sier jeg, men vet du, der du går inn nå går du inn i offermentalitet. Uten å si det som en sånn uten å være sinna, men en litt sånn der, rett fra levra. altså en sunnere versjon av En sunnere versjon, ja. sinne. Ja, Mm, nettopp. mm, absolutt. Mm, Så det er ingen skyggesider som ikke har en gaveside gjemt bak. Gavesiden ligger alltid som et spøkelse bak skyggesiden, og vice versa. mm. Så det eller ikke et spøkelse da, men en skygge på en måte bak. Så det er ikke så mye som skal til for, hvis du tenker når du står i skyggen, ute, når sola skinner og du står i skyggen, så skal det ikke så veldig mye til før sola skinner i ansiktet ditt. Og det samme gjelder med gavesider og skyggesider. Det er egentlig ikke så mye som skal til før du klarer å snu den skyggen om til en gave, og vice versa. Men det er jo bevissthet da, som må til. Så det å være en hissigpropp kan jo være kjempepositivt. Det kan jo være masse krutt, kall det en krutthøne da, som på en måte det ser jeg jo i de coachingene jeg har nå etter at jeg erkjente hissigproppen min, så når jeg mye dypere inn til kundene mine. Fordi at det provoserer fram på en positiv måte noe som gjør at polletten detter ned, som bare, der traff du et sårt punkt, ja, du har helt rett. Det er faktisk sant i meg. Jeg må bare erkjenne det. Og så slutter de å ljuge for seg selv, og så slipper kroppen på en helt annen måte, som gjør at, ja, nå kan jeg faktisk puste igjen, fordi at det her er en løgn jeg har gått og bært på og ikke ville at skulle komme fram i meg. Men når du peker på det nå, så, ja. Og det er jo det at du også blir mer autentisk, altså du blir mer Tonje og spiller på flere fasetter i deg selv, og det tror jeg resonerer med andre mennesker, fordi det er en følelse av tillit, at vi kan stole på deg. De menneskene det er vanskelig å være rundt, er jo gjerne de som ikke viser hvem de er, som er en kameleon, som viser forskjellige sider, du vet aldri hvor du har dem, klarer aldri ordentlig å slappe av. De som er rå, ærlige, der er jeg, sånn er jeg, take it or leave it, det er jo så avslappende å være rundt. Ja. Og så hadde jeg bare lyst til å si skyggeside for de som er ny til det begrepet, så kommer jo det opprinnelig, tror jeg i hvert fall, fra Carl Jung, som snakket om at vi har kollektive skygger, for eksempel janteloven i Skandinavia, og vi har individuelle skygger, vi har skygger i profesjoner, vi har skygger i familie, kanskje i vennekretser og så videre. Det er litt sånn uskrevne regler, det er det vi ikke ser gjerne, og det vi er skamfulle overfor, og det kan også være gaver, vi kan også undertrykke såkalte positive sider da, som en skygge. For eksempel latter, at i min familie var det ikke ok å le, så det har man undertrykket. Så man kan også se det sånn. Samtidig jeg hadde lyst til å gå tilbake til dette med stoisisme, for jeg har lyst til å lære litt her i dag. Jeg har jo hørt om dette. Hvor kommer det fra, og hva slags teaching er det?
Det er en gammel gresk filosofi. Så det er ja, rett og slett en gammel gresk filosofi. Og stoisismen handler altså vil jo si at stoisismen og mindfulness har litt det er litt beslekta, vil jeg si, fordi at det handler egentlig bare om å se på det som er virkelig, og se på fra stoisismen sitt perspektiv, da, eller den filosofien med stoisismen handler om at alt er til for helheten. Ingenting er gitt deg personlig. Ingenting er gitt for at du skal oppnå noe, eller du skal få til noe. Det er ingenting i stoisismen som heter jeg, meg, min og mitt. Alt er gitt deg av egenskaper og gaver for at du skal gi til helheten. Og i stoisismen så ser man også på da hvordan man blir prega av det vi kaller for fellesminne. I stoisismen så snakkes det om fellesminne, hvor familien din har et fellesminne. For sånn har vi gjort i familien vår i generasjoner, så sånn er vi. Og så er det et lag utenpå der igjen som heter lokalsamfunn, kan du kalle det. Hvor siden du er fra Fredrikstad, så må du gå med gummipæler. Eller fordi du er fra Nord-Norge, så må du like karsk. Eller for sånn er vi her. Og så hadde du eller den troen her, den må du ha fordi du tilhører den folkegruppa. Og så er det et lag utenpå der igjen som er landet du bor i. Fordi du er nordmann, så er du sånn og sånn og sånn. Og det morsomme er jo hvis du står på flyplassen i Norge og skal til utlandet, så er det mange nordmenn, ikke sant? Og du snakker ikke med en vilt fremmed nordmann da, når du står på flyplassen. Men hvis du kommer til flyplassen i Bangladesh, og du møter en nordmann, deg kjenner jeg! Ja. Plutselig så kjenner du den personen fordi det er en nordmann, og den nordmannen bor på et helt annet sted i Norge, men den er en nordmann, og det er kjent, og da er du en av oss. Og utenfor der så har vi verden, og utenfor der har vi det som heter natur, hvor absolutt alt har en sammenheng. Det er ikke sånn at ingenting er tilfeldig. Alt er lagt til rette for at du skal leve ut det som innerst inne i deg er dine gaver, som du fikk tildelt. Og så er det opp til deg om du skal bruke de verktøyene du fikk tildelt på en gaveside, eller en skyggeside, eller en tilslørt mulighet, altså det vil si skyggesiden, da er du tilslørt, det er ikke klart, eller da en avslørt mulighet, hvor du faktisk da har fjernet sløret, og ting er klart. Da ser du mer da til helheten enn dine personlige behov da. Så det med stoisismen, det er utrolig spennende. En fantastisk filosofi, synes jeg. Kult at du har dykket ned i det, og at vi lærte litt om det i dag. Og jeg har lyst til å trekke linjen til det vi snakket om, at dette med kontroll. Jeg lærte av Byron Katie i et intervju, så sa hun, it's your business. No, it's my business, it's your business, and it's God's business. Ja. Så min business er jo å stille spørsmål og føle at jeg stiller de spørsmålene jeg har lyst til å stille i dag, og jeg kan jo ikke ta ansvar for hva du svarer, og om du ikke har lyst til å svare på spørsmålene, eller jeg kan ikke kontrollere det, og igjen, du kan ikke kontrollere mine spørsmål. Og så kan God's business blir da at vi kan ikke kontrollere for eksempel at Mac'en bare krasjer, og at dette intervjuet ikke og teknikken funker ikke, og internett ryker. Ikke sant? Det er God's business. Ja. Og det er noe frigjørende i det, fordi det handler jo da for meg om tillit. Det handler om at jeg må gi slipp på hvordan du skal svare, om du svarer langt, kort, ikke sant? At jeg kan ikke kontrollere, jeg skulle ønske du svarte litt mer utdypende der. Jeg kan ikke kontrollere noe av det. Og når jeg gir slipp på det, så er det utrolig
befriende. Og jeg tenker at hvis vi lever etter den filosofien i livet, så det noe, altså da, den energien som slippes da, tenk deg så mye energi vi bruker på å prøve å kontrollere, sånn som du sa, noe vi ikke kan kontrollere. Får jeg solgt den leiligheten, ikke sant? Ja. Vil han elske meg? Når vil Mhm. han bli, eller vil hun gå fra meg? Mhm. Vi vil jo kontrollere alt. Og Ja. det å bare høre at vi kan ikke kontrollere det, det skummelt, men fantastisk befriende. Ja. Det det. Jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har sittet i kø og prøvd å kontrollere den køen, og Ja. tenkt at nå må det jo ikke sjans til å kunne kontrollere det. Og Hvor, sitter og ser på klokka, nå må det løsne, for nå har jeg dårlig tid. Jeg har dårlig tid, så nå bør alle bare tjukk, tjukk, tjukk komme seg av banen, sånn at jeg får kommet meg fram i tide. Får ikke kontrollert det. hvor kommer da manifestering inn i det? Jeg vet ikke om du har tenkt på det? Fordi apropos vi sitter i en kø da, og jeg skal rekke den greia. Det jeg har lekt litt med da, og dette høres jo sikkert vilt ut for noen, det å trekke ut tiden. Jeg forestiller meg at tid en illusjon fra et høyere perspektiv, så nå trekker jeg ut tiden, så jeg rekker dette. Jeg bare gir rom for mer tid, så jeg rekker dette fint. Det en slags manifestasjon fra min side. Har du tenkt litt på da? Manifestere, ikke sant? Vi har jo ikke kontroll på det, men mange sier at vi kan jo manifestere det. Ja. Der det hvis jeg skal snakke fra et human design-perspektiv, da, så mente Ra Uruhu at som da kanaliserte human design-systemet, at eneste som beskriver manifestering fra et human design-perspektiv, å gjøre ord om til handling. Det den måten man bruker ordet manifestering i human design. Det sitter i halssenteret. Når man ser på kartet, så det noen geometriske former, og da det den som sitter i halsen. Der sitter da manifestering, som handler om å gjøre ord om til handling. Og fra et human design-perspektiv så mente de at ikke det går an å visualisere hva man ønsker seg. At livet blir sånn som det skal bli uansett. Og at man ikke kan se for seg, visualisere det man ønsker, fordi livet allerede bestemt. Så det vil skje det som skal skje uansett. Men jeg tror det at manifestering, i det sånn som du formidler det nå, da, så gir jo det deg en ro. Så det gjør jo at du slapper litt mer av, at tid bare en illusjon, og at du da faktisk får en mye større ro i det å stå i den køen. Og der strides jo de lærde, så det jo litt sånn, der det jo litt hva man tror på. Tror man at manifestering fungerer, eller tror man ikke på det? Så det her litt sånn fra et human design-perspektiv. Der blir det jo hva man velger å tro på, da. Ja, for det handler jo litt om du faktisk tror på at vi skaper vår realitet. Og jeg tror jo at vi gjør det til en viss grad. Det min tro. Tiltrekning og alt det der. Og samtidig så det en høyere plan også. Så det ikke bare det jeg tenker og føler som manifesterer min virkelighet. Det også fra et høyere plan og kollektivt også. Så tror jeg at vi kollektivt manifesterer kaos i verden nå, fordi på inneren da, for å si det sånn, så det mye som trenger å forløses, og det gjenspeiles, som jeg tror det en guddommelig plan der. Og hvordan dette går sammen, det jo mystikken, og mystikken tror jeg vi aldri får svar på, rett og slett, i dette livet i hvert fall. Vi gjør jo ikke det. Og det jo det som spennende også, da, å utforske hva man tror på, og hva man ikke tror på. Og, ja, jeg synes det veldig, veldig spennende. Ja, og så ultimately da, så tenker jeg det handler jo om å bedre med seg selv. Altså hvis man på et sted hvor man ikke har det bra, det jo ikke så nøye hva du tror på, så lenge du får det bedre og ikke skader andre. Litt kardemommeloven her. Så jeg tenker at vi kan henge oss opp i den skolen, den teachingen, de sier det. Men så lenge du får det bedre, så lenge det funker for deg, og du har mer å gi og bli mer av deg selv og elsker deg selv mer, og thus gi mer til andre,
så funker det for deg, og da det for deg, tenker jeg. Og for deg, ikke sant, så det human design og stoisisme og mindfulness. For meg det en rekke retninger som jeg lager min egen sånn cocktail på. Og Ja. over da, til human design, kan ikke du da dele litt grann om de 2 liveklassene du skal ha da, denne våren, for de som interessert i å hoppe på? For det en som litt mer sånn nybegynner, og en som litt mer avansert. Og den første Ja. handler om å skape et liv i overflod. Ja. Og da vil jeg jo først med en gang si da, at det med, når vi nevner overflod, så det i den sammenhengen her ikke noe som i bunn og grunn handler om penger som overflod, men den frihetsfølelsen jeg var inne på i stad, den indre frihetsfølelsen, den indre roen, som gir deg en følelse av overflod når det gjelder frihetsfølelse og indre ro, rett og slett. Og det kan jo selvfølgelig løsne opp mange andre ting også, som gir overflod på andre plan, men det blir på en måte en ringvirkning, en bonus av den her indre frihetsfølelsen man kjenner på av å leve mer i tråd med seg selv. Og det blir jo da selvfølgelig en god blanding av stoisisme og mindfulness inn i den klassen. Så det blir ikke en ren human design-klasse, for jeg kan jo gi deg masse teori, og det betyr den porten, og det betyr den kanalen og sånn i human design, men hva skal du bruke det til? Så her, det som viktig for meg når jeg skal lage den klassen her, det at det kan brukes til noe. At du faktisk kan, jeg skal si, kickstarte dekondisjoneringsprosessen din litt, da, og begynne å prelle av de laga, eller begynne å lette på de der sløra som jeg nevnte i stad, sånn at ting blir litt klarere for deg, blir litt mer avslørt. Så det vi kan jo sånn sett si at den første klassen en kickstart av din dekondisjoneringsprosess, hvor vi begynner å røske litt i de her laga i familie, den her fellesminnet, røske litt opp i det her fellesminnet, og knytter det til energisentrene i Human Design. Så det blir veldig fokus på hvor du definert og udefinert i kartet ditt, som fokuset på første klassen. Og så går vi mer inn da i andre klassen, da går vi dypere inn i energisentrene og jobber med hver enkelt port, som en sånn spesifisering, en sånn spesifikk kvalitet og egenskap i hvert av energisentrene. Så da blir det en fordypning av det vi var igjennom på første klasse. Spennende. Jeg gleder meg til å gjøre noe nytt. Jeg gleder meg til klassene selv. Jeg skal jo selvfølgelig med, jeg også. Ja. Så bra, Tonje. Takk for spennende samtale, filosofisk samtale. Jeg har et spørsmål som jeg stiller alle mine gjester, og det første hva selvkjærlighet for deg? Selvkjærlighet for meg å ha ryggrad til å være tro mot deg selv og den indre stemmen. Være tro mot det autentiske i deg, og våge å være hele deg. Det selvkjærlighet for meg. Og hva den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Skal vi se, dypere meningen med livet, det jo å gå litt i samme gate. For meg den dype meningen med livet å erfare det som skjer. At det en erfaringsreise, det livet vi har. Og når jeg mener erfaringsreise, så handler det om å ta imot livet sånn som det som kommer. Ikke fornekte ting som skjer, men faktisk stå i det som livet har å by på. Ikke nødvendigvis at livet skal være en sånn der opplevelsesreise, hvor du skal få til mest mulig, men faktisk se hva livet har å bjuda på, og smake på det som faktisk skjer. Og det høres jo kanskje litt rart ut, men det reflektert så mye over i det siste, de
fasene av livet mitt hvor jeg har flytet, surfa på en bølge, da har jeg ikke lært noen ting. Men og det har vært da har det vært litt sånn oppdagelsesreise, ikke sant? Surfe på en bølge, og det her er helt nydelig, det her er deilig, og i det hele tatt. Men i de dype dalene, hvor jeg føler at ting skikkelig har butta, og jeg tenker at livet er urettferdig, den offermentaliteten det er lett å gå i da, det er de fasene av livet jeg har fått mest visdom. Hvor jeg har lært mest og fått mest visdom. Så det er det jeg føler er meningen med livet, selv om jeg liker at ting går i flyt innimellom, da. Det er jo veldig deilig når ting er i flyt, men erfare det som skjer. Hvor kan folk finne deg hvis de vil følge deg, Tonje? Og jeg kan finne meg på tonjehoff.no på Instagram, og send meg gjerne en mail hvis du er interessert i det, på tonje@tonjehoff.no, eller så er det nettsiden min som også heter tonjehoff.no, så det er egentlig veldig enkelt å finne fram. Ja. Tusen takk, Tonje. Gleder meg til samarbeid med deg på Wisdom from North til våren, og takk for at du kom innom i dag. Takk for meg. Veldig hyggelig.